tilbake til sykehuskapasiteten. Du skrev jo egentlig ganske fint til det, sa det, at vi har liksom akseptert eller blitt, for, blitt bedt om å forstå at folket må tilpasse seg helsevesenet, og den kapasiteten den har, i stedet for omvendt, at helsevesenet må jo innrette seg til hva... Må rigges opp til det som er... Altså, vi er et åpent samfunn, og et åpent samfunn er jo et samfunn hvor, hvor du kan bli utsatt for ting. Du kan bli kjørt ned en bil, og du kan bli smittet av en sykdom, og det mye rart som kan skje. Du kan bli ranet av slottene og sånt, for det åpent... Du kan bli svindlet, og i det hele tatt mye som kan skje med deg i et åpent samfunn, som selvfølgelig, i, kanskje i mindre grad, ville sett med deg i et totalitært samfunn, ikke sant? Med veldig strenge restriksjoner på hva du har lov til å gjøre, så mindre av det som kan skje med deg, men vi, de færreste ønsker egentlig å bo i et totalitært samfunn. Mm. Kan du forklare forskjellen på, for det hadde du en også bra forklaring på, altså det autoritære versus det totalitære? Ja, det jo en av mine... områder, kan si at jeg jobbet mye med Hanne Arendts politiske filosofi. Og hun skiller på mange måter da, mellom det autoritære og det totalitære. Ordet totalitært ble jo innført av Mussolini egentlig, men han ble aldri totalitær selv. En autoritær, det den gammeldags, skal vi si, tyrannen som herser med befolkningen sin og driver på. Og truer og bruker makt for å, ikke sant? Kanskje en machiavellisk politikk, ikke sant? Som sa at du kommer lenger med et smil og et sverd enn bare et smil. Ja. Så du har tyrannen som herser med befolkningen sin, og befolkningen går, står egentlig imot, vil ikke. Mm. Og til slutt så tar de tyrannen, ikke sant? Mussolini hengt seg. Ja. Så... Og det er en styreform som går langt tilbake i tid. Det er den mest vanlige styreformen jeg har hatt opp gjennom historien, strengt tatt, ikke sant? Mm. En annen form for tyrann, eller konge, eller despot, eller noe sånt. Så er det totalitære, som nok er en ny innretning, som Hanne Arendt pekte på. Det er når du ikke forsøker å styre over befolkningen, men gjennom den. Og det, for å få til det, så trenger du egentlig et godt utviklet masse medium. Og det hadde man jo ikke før på 1930-40-tallet, ikke sant? Mm. Og det du gjør da, er at du må skremme opp befolkningen din, og den beste måten å gjøre det på, er å peke på at det er en indre fiende som er ferdig med å ta oss. I Tyskland så var det jo jødene, ikke sant? Mm. Indre fiende som er ferdig med å ta oss. Det var jo bare tull, det var jo ingen jødene, ikke sant? Prøvde ikke å ta noen. Mm. Skremme, hos Stalin var det de kontrarevolusjonære, Mao hadde sine, ikke sant, så videre. Så vi må passe oss fordi de er ute til å ta oss hele tiden, så befolkningen blir redd. Og deretter er det befolkningen selv som krever mindre frihet. Befolkningen gjør jobben til despoten. Da kan på en måte de totale legge frem, her er farene, men vi har løsningen. Mm. Og befolkningen er plutselig nok på skansene og krever mindre frihet og mer kontroll når du introduserer frykt inn i det. Og problemet med det her, uten noen sammenligning for øvrig, det må man alltid understreke når man snakker om 2. verdenskrig, ja. Ikke sant? For det, så blir, det er ikke noe, men det, Hanne Arendt gjorde sin analyse på bakgrunnen, for det var hennes periode. Ja. Mm. Så var det et intervju, det var vel... Göring som ble intervjuet av en amerikansk psykoanalytiker som fungerte som tolk under rettssaken etter han fått dommen før han tok livet av seg, for han tok livet av seg dagen før han skulle henges, Göring. Hvor psykoanalytiker spør hvordan fikk dere med folket på dette her? Hva er det liksom med nasjonalsosialismen som gjør dette mulig? Det er ingenting med nasjonalsosialismen, sånn. Du kan gjøre dette i alle mulige settinger, men du må altså skremme opp befolkningen ved å altså identifisere den indre fiende. Har du gjort det ettertrykkelig nok? Og du også begynner å snakke om introdusere lojalitetsbegreper og sånn inn i det, så går det av seg selv. Det er ingen som vil dette her, det er ingen som vil ut i krigen, sånn, men det kan du gjøre det. Identifiseringen av den indre fiende som er i ferd med å ta oss, som vi må stå sammen mot. Det kan gi fremveksten av det totalitære. Du kan si at det, jeg tror, Hanne Arendt er jo en ganske sentral tenker, hun mener at litt sånne totalitære strømninger, ligger alltid under overflaten også i demokratiet. Altså, ikke bare det autoritære gjør også det selvfølgelig, men det totalitære. Men det som er problemet er at jo mer utviklet massemedium her, og kanskje et enn bedre sosiale medium her, som gjør at folk er på hele tiden, så vil dette virke sterkere og sterkere, fordi du vil konstant bli påminnet om frykten og faren. Og det er jo det som har skjedd nå,
i motsetning under svineinfluensaen, hvor folk, altså nå har jo folk vært på nyhetene 24-7, altså konstant stått og sett på, gått inn på liksom avisen hvert 50 minutt, og hva det gjelder nå. Så dette har blitt, så dette har blitt veldig sterkt, og da begynner det noen av disse strukturene å gjøre seg gjeldende. De er litt farlige, hvis du da samtidig setter mennesker opp mot hverandre, en sånn oss og dem, og et mindretall og et flertall, og et lite mindretall som er årsaken til dine problemer. Dette skrev en kronikk om NRK Ytring for stund siden, sånn oss og dem tendens, så er det veldig farlige ting. Og da sier jeg ikke at, Norge er totalt, det er ikke det jeg sier, men det er noen mekanismer der som er politisk veldig farlige. Og der har han en ganske god analyse som vi bør være klar over, at ting kan plutselig eksplodere. Mm. Og det er det som er problemet. Du fremveksten av det hun kaller da en mobb. Og den er jo, vi er ikke noe mer vaksinerte mot det heller i Norge enn i andre land også.